Mitt bankande hjarte av Alf Kjetil Valgermo. Det er Therese Hugøy som leser. Prolog. Jeg var 13 og et halvt da jeg ble forelsket i David. Det var bare Jenny som visste at jeg likte han. Vi snakket sammen om nesten alt. David kommer aldri til å bli interessert i meg, sa jeg. Vi satt på rommet mitt og målte puppene våre med et målband jeg hadde funnet i verktøykassa til pappa. Jeg ser jo ut som en liten unge, jo. Jeg så ned på målbandet som Jenny hadde strammet rundt den nakne overkroppen min. Ved å måle like under puppene og deretter rett over brystvortene, kunne en finne den rette BH-storleiken. Det hadde søstra til Jenny sagt. Men det var håpløst. Hva skulle jeg med BH? Jeg hadde nesten ikke pupper i det hele. Jenny sine var store som to knyttnever. Det var de vi hadde målt først. Tøys, sa Jenny. Puppene dine er helt fine. Dessuten er jeg sikker på at de kommer til å bli større i sommer.